Morten Røsland, første fellestreningen i år, hvordan var det? Nei, først og fremst godt å komme i gang. Ser noen har vært bra i ball, og andre har ikke vært i ball i det hele tatt. Så det var stor forskjell i dag, men sånn er det ofte første økning. Hvis du ser på din kollega i Eliteserien, Brann, Kåre Ingebrigtsen, han har vært ute og sagt at en del av sine unge spillere har ikke trent godt i vinter, og satt de på løpetest, løping i første treningsøkt. Er det noe du har problemer med i laget ditt? Det så jo sånn noenlunde ut. Jeg ser at noen har trent mer enn andre da. Så heller må det vel være det så jeg i dag. Men vi skal nok få akklimatisert det ganske kjapt i løpet av denne uken, så jeg håper jeg må slippe med å få på løpetur da. Det tror jeg vi skal være. I forhold til sesongen i fjor, dere gjorde dere bra i fjor. Og det har skriverier om avisen om at nå er dere attraktiv klubb. Både spillere og trenere som er attraktive. Vil det gjøre din sak mer komplisert på måten du trener på, måten dere viser det frem på? Ja, det er selvfølgelig spillere som kommer og går, og trenere som kommer og går. Det skaper jo utfordringer. Det gjør det. Kontinuitet er jo på mange måter nesten det eneste man kan garantere med litt suksess. Da. Men det er en del av gamet, det å levere spillere til et høyere nivå. Nå har vi levert trenere all masse over både det er vel tre trenere til PostNord og en til Obos-liga. Ja. Så det har levert spillere til Eliteserien. De har levert godt, og så kommer det selvfølgelig noen utfordringer med det. Da. Det er hull som skal tettes, og det er ikke gjort over natten, men det ser egentlig bra ut i Åsane. Spillertroppen er vel så sterk som jeg aldri har sett den før, så er det så bra. Herre på feltet i dag, du sier at du er interessert i han, så har du en fra Brann i tillegg på feltet i dag. Er det spillere du kunne tenke deg å ha? Ja, litt tidlig å si igjen. Herre med en spiller vi kjenner fra tidligere. Kringe er vi nettopp blitt kjent med, så han må vi få kikke litt mer på. Men det er spennende spillere. Herren er vel en såkalt no-brainer. Der er det mer om man klarer å få lagt forholdet til rette for at han kan få trent godt og spilt godt. Det trenger han, og det fortjener han hvis han skal, og det må han hvis han skal klare å henge med på det vi holder på med nå. Så vi får se hva vi får. Men sånn plasseringsmessig på banen, hva spillere trenger du til årets sesong for eksempel? Tidligere nå skal vi heldigvis spille en del treningskamper nå før vinduene begynner å stenge ned, så får vi se hvordan vi ser ut. Men i dag var vi 24 mann. Troppen til Åsane er så sterk som jeg aldri har sett den. I tillegg så var ikke Nygaard på banen i dag. Valdsvik var ute med alternativ trening. Senne Hagos var ute med alternativ trening. Så vi har to spillere på vei inn. Da. Så det ser bra ut sånn toppmessig for oss. For grunn til å spørre, for i fjor så spurte jeg deg også det samme, og da klaget du litt på at det ble for tett med kamper kontra treninger opp mot hverandre. Det kjøret kan jo skje i år, altså. Vi er jo ikke kvitt dette viruset enda, og her kommer et nytt på vei inn. Frykter du det problemet i år? Ja, vi fikk jo virkelig kjenne på kroppen i fjor i forhold til total belastning og ikke minst kampprogrammet på slutten, der vi spilte 5 kamper på 13 dager. Sånn, så, og den store forskjellen var jo det at de fleste andre hadde gjerne hatt 1 eller 2 syke. Vi hadde 15-16 stykker, og vi var jo syke i tillegg. Sånn, blir det en sånn opphopning? Jeg får håpe for guds skyld at det ikke blir en sånn sesong som det var i fjor. Nå kom vi oss igjennom i fjor, da, men den kostet den. Altså. Ny stadion, ja. ny sesong. Hvordan blir det? Nei, det tror jeg det er noe vi har gått og ventet på lenge nå. Så det blir et løft for klubben. Vi, sånn fasilitetsmessig og det å komme oss ut. Vi har hatt det fint i disse brakkene der borte, men kommer oss inn på en ny stor stadion. Nå går spillerne bort der borte, nå får de mat, og så får de trent vekter, og så har vi bilet rundt omkring. Så det gjør hverdagen litt lettere, men
ja, den viktigste jobben den gjøres på feltet, så vi må ikke glemme det. Så er i sesongen i år så er det alene i Obos-ligaen fra Hordaland. Fjor var det jo Øygarden dere spilte mot. Ingen lokale kamper i år, tenker du om det? Nei, det synes jeg er synd da, oppriktig. Og vi lånte ut det vi hadde av spillere i håp om at Øygarden skulle klare å holde seg. Jeg mener jo det at det er viktig for Hordalands fotball, og det er viktig for både for Åsane og alle, at vi er på mange måter med på å holde oss litt skarpe, og vi vil være foran, og det blir en sånn naturlig konkurranse, og det er bare synd. Så nei, det synes jeg var egentlig, ja, det var dumt. Helt til slutt, hvordan skal Åsane bytte fra seg i år? Hva sånn da? Hvordan skal Åsane bytte fra seg i år? Nei, jeg tror nok at du kommer til å se en lignende utgave som du har sett oss alltid. Vi er offensivt, vi kommer til å score masse mål nå. Var vi for to år siden, så var vi det laget som skåret mest mål i norsk fotball. I fjor tror jeg vi endte på andre plass, meg fortalt, kanskje andre eller tredje plass da. Så vi ser om vi klarer å ta tilbake en toppen med å score flest mål i år. Da skal vi det, lykke til. Takk for det.